Really? Kanskje gjøre litt mer sort. Ja. Hva skal du få på oss nå? Det skal være måne. Ja. Lage et standard type ASMR-gjøg, kanskje? Ja. What? What? You talking to me? You want to take it over? Har det egentlig tørket? Hæ? Har det egentlig tørket? Ja. Ja. Rimelig greit. Yeah. Okay? Yeah, that's pretty good.